heter Maxi, og i dag skal vi flytte inn hos den nye kjæresten til mamma og barna hans. Se, en løs tann! Jeg er glad hun har funnet seg noen, men jeg savner hjemmet mitt og naturen og... Hæ? Er det noen der? Bli med inn i en magisk verden. Jeg kan ikke tro det finnes. Jeg er en tannfe. Jeg trenger tannet di for å komme hjem. Å, dette er Øyunn. Hun er kul. Jeg heter Maxi. Jeg mistet alle tennene for lenge siden. Hva? Å bli kjent med en ekte tannfe. Vedder på at ikke noe her kan måle seg med Ferik, eller hva? Jeg liker meg bedre her. Jeg passer ikke helt inn i min verden. En tannfe i trøbbel. Du kan bli! Det kan jeg ikke. Hvis en fe er for lenge i menneskeriket, blir den til slutt en blomst. For alltid. Hun trenger hjelp. Forvandlingen har startet. Fioletta! Kom igjen, vi sjekker treet. Til å komme seg hjem. Jeg tror Max er rømt hjemmefra. Jeg vet hvor hun er. Rik! Stopp! Tannfe i trøbbel. På kino fra 2. juni.